Først ser vi på monoglyceridene. Der hadde vi to varianter der bare stearinsyre var med, som du ser øverst der. Og så hadde vi to varianter der bare palmitinsyre er med, som du ser nederst der. Så der har vi fire varianter. Fire forskjellige monoglycerider. Så på de glycerider. Her ser du de som bare bruker en type fettsyre. De to øverste her. Bruker kun stearinsyre, dem har vi to av. Og de to nederste bruker kun palmitinsyre, og dem har vi også to av, til sammen fire. Og til nå så er vi oppe i åtte forskjellige glycerider, der vi har to forskjellige fettsyrer med. Så til slutt de glycerider der begge fettsyrene er med. Og dem har vi tre varianter av. Vi har to varianter der stearinsyra sitter på den ene sida, og så har vi en variant der stearinsyra sitter i midten. Til sammen har vi 11 forskjellige varianter av mono- og diglycerider, hvis stearinsyre og palmitinsyre skal være med i glycerider. Så det var det jeg fikk laget til nå.